Vil gjerne få ønske velkommen til Lengevåg sin tredje fiskefestival i denne omgangen. Det er tredje år på rad vi har arrangert det nå, og jeg håper at det blir en kjekk og fin dag for alle sammen i dag. Det blir premier i Marbo, så har du premie for første aldre tredjepremie for under 16 år, og likeledes det samme for voksne, første andre tredjepremie. Vi har stangfiske, det samme med voksne og barn, med første, andre og tredje premie. I tillegg så har vi premie for størst fisk, og må ikke glemme at vi også har premie for minst fisk, så ikke hiv den stinte dere får. Det kan være at det gir dere en første premie. Men må være på plass igjen her klokken 1500, da er det slutt med fiske, og må være her på kaien og melde inn fangsten. Så da vil jeg bare ønske alle lykke til, og så tar vi startskuddet nå når klokken blir 12. Ok, da har vi kun få sekunder igjen til vi starter. Jeg ønsker alle skitt fiske, sier det dette. Og husk, vær tilbake inn her til klokka 1500 med fangsten. Lykke til, der går starten! Nå begynner det å tettne seg til her. Jeg ser at i veiekøen så begynner det å komme inn noen fine fangster her, så kanskje vi har en ny ledelse. Ut opp i kjøl. Ja. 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 Ok, da er vi meget klart til å meddele hvem som har vært den beste fiskeren i dag. Da begynner vi med stang for barn. Der klarte vi det ikke, jeg har ikke klart det, men de som har fisket klarte, de som kom på tredjeplass, de har klart det på akkurat på gram samme mengde.
Da snakker vi om Benedikte Steinstø Johansen, som fisket 1,12 kilo. Og Emma Simonsen, som også fisket 1,12 kilo. Så får de, hvis jeg kan komme frem, så skal de få tre premien sin. Kjempebra. Andre plass, barn på stang, da har vi da Tore Toft som fisker 4,22 kilo. Er Tore her? Og første plass for barn på stang, det er Stine Lytle Kalsøy, som fisker hele 5,62 kilo. Gratulerer! Ok, da er vi klar med første trekninger, eller trekninger og gjetninger, får vi kalle det. Det var skinka som har, folk har fått lov å kjenne på og prøve å gjette vekter på. Den er sponset av Spar. Da begynner vi med trekninger av barneboka. Vi har ca. 12 premier. Og den øverste premien var en sykkel, forstod du sånn? Den slet trekk med til slutt. Første trekning på barneboka. Dukkermaske og snorkel. Som går til. Skulle hatt en trommesolo. Sander og Eline Wold er blitt en stolt eier av dukkermaske med snorkel. Som du nå skal høre, dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Oi, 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 ja, ha, oi, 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 ja, ha, dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Høyt oppe trærne vokser kokosnøtter og bananer. Der bor mange fornemme og fine babianer. Oi, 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 ja, ha, oi, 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 ja, ha, der bor mange fornemme og fine babianer. Og ungene ble vokket i en pappegøye. Barnepika er en gammel skravle pappegøye. Oi, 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 ja, ha, oi, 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 ja, ha. Barnepika er en gammel skravle pappegøye. Ja, ha, ha, den store den store krokodillen var så dårlig her om dagen. Hadde spist en apekatt og fått så ondt i magen.